fan av mot I brøstet, for det står fortsatt sterkt I Norge. Og det var det Nils Vogt skjønte da han satte opp jubileumsforestillingen på Ærverdige Januar. Men med mimring så kommer også savnet etter gamle venner. Hallo folkens, kom inn her. Januar, her har det vært mye moro gjennom tidene. Og kanskje spesielt de siste ukene, for her har Nils Vogt stått på scenen og mimret tilbake til tiden imot I brøstet. Som I år 25 år. Det jo en gøy historie, det som imot I brøstet. Det er noe veldig spesielt som skjedde egentlig nesten I norsk TV-historie. Så jeg prater løst da, på egen hånd. Ja, for egentlig skulle Nils stå på scenen med serieskaper Tore Ryen. Som dessverre ble syk og måtte trekke seg. Ja, jeg synes det var vanskelig, for det, å stå alene noe helt annet. Det mer ansvar, liksom. Jeg må lære jævla mye tekst. Hvordan går det forresten med Tore? Tore snakket med ham forleden dag. Han faktisk på bedringens vei, så jeg håper og tror det skal gå bra. Men han var sjanseløs da, på å ta dette nå. Ja, her har vi... Merchandising, vet du, det var noe helt nytt. Mot I brøstet kopp. T-skjorter og genser, vet du. T-skjorter dual cap. Ja. Hey. Og jeg mimret mye selv, og det jo veldig mye hyggelige minner I forbindelse med denne serien her, det må sies. Og mange av minnene ble skapt med skuespillere som nå dessverre har forlatt oss. I Carl & Co. så jo både Harald Heidesteen junior og Grete Kausland og meningsløst nok Minken Fossheim borte. Så det veldig trist, rett og slett. Det virker meningsløst. Vigdis! Er det det? Jeg blitt kjendis, jeg jo. Åh? Ja, se her da. Åh, just så flott! Ja. Er det ikke sexy? Ja. Men ingen av disse ble 70. Så det trist, og de hadde nok likt hvis de hadde fått med seg dette her. De hadde jo glede av å være med på dette, de og vi var en jævla fin gjeng. Og det jo litt artig at det denne scenen der som nå I Oslo, hvor både Arve hadde masse jobber I sin tid, og jeg var jo barn og ungdom og så på dem, og ikke minst Harald. Jeg var veldig glad I begge to, og jeg prøver å gi dem en hyllest, først og fremst Arve da, siden han var en hovedperson imot I brøstet. Du, kan ikke du gå ned I kiosken og kjøpe pakke sigaretter til meg? Sigaretter? Men du røyker jo ikke du, Henrik. Nei, men jeg tror jeg liker før jeg begynner nå, altså. Showet til Nils ble solgt ut I løpet av timer, og med så stor interesse kan han nesten garantere flere forestillinger, også utenfor Oslo. Hvis publikum vil. Så stiller jeg opp. Vi ses, folkens! Selte for deg, vet du! De bøter fucking mas da! Mas! Ja, jeg hadde noe raseriutbrudd I starten der, og så kom Tore bort til meg da. Så spørte han meg, jeg lurer på når du på slutten av det, når du blir så sinnet, kan du ikke hoppe opp og ned, sånn? Og rope nei. Og jeg sa, hvorfor I helvete skal jeg gjøre det? Det noen som gjør det. Ja, jeg synes Carl gjør det. Og jeg hoppet jeg, og folk skreik jo av latter, ikke sant? Så det ble bare fast innslag I serien. Ut med en gang! Ha? Ut! Det der var jævlig morsomt. Kan ikke du ta noe med da? Nei! Gå ut! Nei! Altså, Nils desidert den skuespilleren I Norge som flinkest til å spille sint på en morsom måte. Så jeg sliter med å ta Nils alvorlig når han setter igjen med de der kjeftegreiene sine, så jeg kom jo, vi måtte gjøre utrolig mange tagninger ofte, fordi jeg klarer ikke å holde meg, liksom.
Jeg så et sånt klipp, jeg var jo og så på han her om dagen, hvor han skjeller oss ut i sånn samlebånd med vafler som går i ballen, ikke sant? Og da, den som ler mest der er jeg, når han begynner å kjefte seg opp, og sånn, jeg klarer ikke å holde meg, altså. Det er helt umulig! Ja, dere kan bare le! Men jeg skal si dere det! For en gründertype som meg, så er det helt umulig vilkår. Det er helt, totalt umulig å skape noe som helst med en sånn fjasegjeng som dere!